Valentinerne starta jo egentlig med at Joakim, helt fra han var 13-14 år gammel, skrev låter. Skulle vært her i forrige uke, da hadde vi snø. Lagde melodier, skrev tekster og hadde tilgang til et rom på Nationaltheatret hvor han hadde et studio med lyd på lyd, hvor han spilte inn ting. Kjøtt var et band som vel fikk Joakim til å tro på at det gikk an liksom, å gjøre det. Og at det var bra å synge på norsk, skrive norske tekster. Alle folka som var her i går har forsvinnet til noe bedre. Joakim traff jeg i slutten på 80-tallet. Han var jo kanskje den som lå lengst unna i det hele tatt å tenke på at han hadde bruk for et plateselskap. Men hva fikk vi se? Jeg kjappet med alkohol, og det var det! Helt i begynnelsen så reiste vi rundt med den knøtt lille Fiaten til Majorene. Og da måtte vi sitte ganske trangt tilbake der. Og selv om det stinket, altså han hadde gått i de samme klærne i to uker, og det lukta ikke så spesielt godt da, bestandig. Så var det så jævlig godt, og den store labben hans, og den gode klemmen, og da var liksom alt helt greit. Artister på den tida hadde jo en sunn skepsis til kommersialiseringen og oppkjøp av opprør, da. Sånn som jeg husker det, så var vel egentlig Terje Engen litt sånn ute etter oss i et års tid, og ville gjerne gi ut en plate med oss, men vi var litt sånn, vi ville ikke helt det da. Rock er jo et ungdomsuttrykk, ungdomskultur. Og når det begynner å bli for snilt, når du da blir kontraktert til et plateselskap som da skal fortelle deg hvordan du skal være, hvordan du skal se ut, så holder ikke det. Vi gjorde jo aldri det ute fra filosofien om at det er artisten som er artisten, det er ikke vi. Vi ville ha 100% kunstnerisk frihet til å gjøre akkurat som vi ville, både med musikken og platecover, og fortsette det med tegneserier på kommende utgivelser. Da. Så, og det gikk jo Sonett med på. Hvis jeg var deg, hvis jeg var deg. Rockartisten Joakim Nielsen er død, 36 år gammel. Nielsen var kjent som Jokke i bandet Jokke og Valentinerne, og ble nærmest regnet som en legende i det norske rockemiljøet. Husker du før i tida, da du var min beste venn? Eller han var på mitt kontor når jeg kom. Gått opp sikkert 10 kilo, fin og humoristisk. Og vi skulle ha et møte da med Atle Karlsen. Så jeg sa, så fint du kom, Joakim, for vi skal treffes nå klokka 1 og snakke. Og så kom ikke Atle. Hadde glemt hele saken. Og så ble vi sittende der, og da holdt jeg på å ta med Joakim hjem. Men det ble til at han gikk da med Petter fra gruppa og ble med han på Sovvot. Og så forsvant han der da klokka 7. Og en kompis han traff han da på byen ut på kvelden og skjønte at han da hadde sprekket. Tok han med hjem. Ga han en øl, selvfølgelig. Og da sier han at da gikk Joakim helt til spagatten. Når de da tok drosja opp til kjæresten hans, så var ikke han bra. Så han la seg på sofaen når han kom opp der, oppe på Grefsen. Snakket litt med unga hans, og kom med noen kommentarer som han alltid gjør. Satt litt og så på TV, men la seg. Og så står ene ungen opp klokka 6:30, går ut på kjøkkenet. Da sitter Joakim opp til en sånn stolpe som går fra taket ned. Lent opp til dem, og sneipet sigaretten i gulvet, og på kjøkkenbordet står det da en colaflaske som det har drukket så mye av. Da var han død. Det var helt forferdelig. Jeg vet ikke hva mer jeg kan si om det. Og så fast ansatt, kjørte gaffeltrøkk på fabrikk.
Vi følte oss som idioter, og tida bare gikk, og vi pimpa for harde livet. Fylle syken ble kaldt ignorert. Hvis Joakim hadde fått en dag til, så tror jeg det hadde vært fest fra morgen til kveld. Selv om jeg har laget altså 150 tekster, så er det liksom nesten like umulig at jeg skal klare å lage en tekst til hver gang. Ja, man får en skikkelig døkre. Og du vet vel det, at jeg er ensom. Du kan stole på sånn, du kan stole på. Kom, det blir gøy, kom igjen. La oss få en gøy og stå alle venn. Du bare får deg og lenge land. Når du hos meg, så blir jeg så grei. Jeg rydder av bordet og jeg vasker av. Og jeg spør om du skal ha en kopp te. Og du spør meg om jeg skal også ha det. Men jeg ikke sikker på hva jeg vil ha. Den der syngedame-gjengen, det var flaue saker liksom. Spesielt de norske tekstene var liksom sånn helt håpløst altså. Så jeg tenkte mye på det at det må da gå an å synge. Det må da gå an å lage en tekst på norsk, liksom. Men jeg har god tid, så jeg rusler om. Lars Lillo har med tatt opp den stafettpinnen, og jeg vet ikke hva han skriver om nå, da, for jeg har ikke fulgt med så nøye på ham. Men han lagde også en karriere ut på å lage sånn, hva skal jeg si, naive, litt sånn der tilgjort barnslig. Ikke barnslig, men barnlig, liksom, at det er litt sånn naivt og uskyldig på en måte. Det holdt jeg også på med i gamle dager. Cause I've been running for a long, long. Det mest skriftlige jeg har blitt inspirert av de norske. Det skal være knakende bra, altså. Med snert. Jeg syns Lars Lillo får til det. Med snert, det som zopp. Jan-Erik Vold og Arne Nyquist, jeg synes at de uttrykte seg så morsomt på norsk, liksom. Jeg synes de tingene jeg leste der var... jeg tenkte det kanskje er noe å hente her, liksom. Kanskje både Michael og Kjartan, kanskje enda mer, tilhører en eldre type tradisjon innenfor rocketekstverden, eller rockepoesien, da. Som går mer på å... Det kommer noen tøffe statement og uttrykk som passer veldig til musikken. Og så har du ikke... Hos Lars er det veldig ofte en klar historie fra ene til annen som skal fortelles. Vi bestemte oss for å gjøre en coverlåt, og i og med at vi var et band som sang på norsk, så måtte vi nesten plukke ut en norsk artist. Jeg synes det hørtes ut som en god idé. Og Kim hadde alltid hatt lyst til å covere Gjerne alene med De Lillos. I hovedsak på grunn av den tekstmessige bakgrunnen. For De Lillos versjon er vel, ser vi for oss, en ganske uskyldig liten gutt med et lite problem. Vi ser det for oss som en som litt mer dyster versjon. Jeg vil få meg bort, men jeg tør ikke gå ut. Hjernen er alene. Den låta er jo helt sinnssyk. Hva, når jeg hørte den i studio, så gjør den, fy faen, altså. Det er jo et verk etter min oppfattning. Ja, det var helt fantastisk første gangen vi spilte sammen med Lars, for han er en helt superkar. Det er jo det språket vi kan best. Det er den grammatikken vi kan best, blant annet. Nei, det begynte jo med at når jeg begynte å lage disse norske tekstene, etter å ha laget en del engelske tekster, så fant jeg ut at det må da være mulig å få det til å bli litt tøft med norsk også, liksom.
vi skal nevne et band eller noen band som har tatt opp arven, da, som har videreutviklet det, så er det vel etter min oppfatning Kaisers Orchestra som er klarest eksempel. Store norske band som fikk det på, som liksom gjorde norsk rock til et begrep på 80-tallet. Da. Det har vel på en måte vært på godt og vondt. Og at på godt på for at de har vist at det går faktisk an å lage norskspråklig rock som det går an å høre på, som du ikke skjems av, som var en mangelvare. Samtidig så er det enormt lett for alle band etterpå å bli sammenlignet med dem. For dette var så, det er så få, og så er de så veldig særpreget. Jeg ville bare holdt den siste gang rundt min far. Jeg vet mitt hjerte for svagt, for svagt. Hvis du synger på norsk, så får du oppmerksomhet, enten det er bra eller dårlig, for dette er jo på norsk. Og hvis det da er bra, hvis det er dårlig, så er det elendig. Da er det så stygt og dårlig du ikke hører det. Jeg tenkte ikke kanskje på at teksten skulle være så bra, eller sånt, bare at det skulle være litt som var ikke så teit, i hvert fall, litt morsomt. Hvis det skulle være teit, skulle det være teit på en stilig måte, ikke på en sånn ufrivillig måte. Mange lever kun for penger, som de faktisk ikke trenger. Jobber både natt og dag i et evig statusjag. Men hva blir det så igjen av det søte liv? Min venn. Å ligge på et svaberg og bare være til, å kjenne solvarmen i en luft som er så mild. Det er hva jeg kaller en smak av honning. Du tar meg innsides, jeg kommer for sent til jobben. Kjartan Kristensen utviklet noe som kan kunne sies å være et slags et helt eget mystisk språk, altså poetisk univers, liksom, hvor det ble introdusert nye begreper, liksom. Så tøff, nei. Du får aldri dra din vei rundt jorda med meg. Pussige formuleringer som det finnes ikke piller mot møkkete vann, og en slags bevissthet om miljøet og virkeligheten rundt seg som kom til uttrykk en slags sånn punk-opposisjonell, men fortsatt poetisk fremstilling. Kall hvite føtter tasser stille over gamle. Som både Lars og Jocke og Michael, de synger sine egne tekster, mens jeg har plaget og preppet til å gjøre det. For jeg klarer faktisk ikke å spille gitarriffene og synge oppå. At jeg har en annen oppfatning av hva sangen egentlig handler om, det spiller ikke så mye rolle, egentlig. For den står seg selv, egentlig. Jeg husker en gang vi gikk opp i Festningsparken i Trondheim. Og du tok med alt du hadde av skriblerier. Og der var masse setninger som han hadde skrevet da, før jeg våkna. Det er sånn i det øyeblikket du ligger og nesten altså, halvsøv. For da hadde han en blokk, fortalte han at han hadde en blokk på nattbordet, og så skrev han her noe sånt. Jeg hadde med bestandig i notisblokken, jeg kallet han da. Det var veldig mye skrevet sånn, midt imellom søvn og våken da. Og flere av de tekstene er bygd rundt sånne linjer. Fange i et fritt land, ser du fra en egen kant, ingen rett. Redning. Ingen hvile meg for ut. Jeg er mitt hjertes tre. John Ode er energisk og punka rock'n'roll. Altså det jeg har hørt av John Doe, de hører seg ut som juniorlaget til Dumb Dumb Boys, altså. Det kan jo hende at vi er mer inspirert enn vi faktisk har trodd, da. Men jeg er litt uenig i det, altså.